Yes, da har vi hatt trening på Fogen, som alltid har på fredagen. Og i dag, hvem var det som var der? Jo! Ja! Hva da kan jeg anbefale dette her? Det anbefales på det høyeste, absolutt. Så det ikke for at det ikke går noen båda hjem igjen, men helt kongen god valg. Det anbefales på det høyeste, faktisk. Ja, ja. Det kongen er. Hva får du til å være enda bedre? Det er bra. Det er dere ikke der. Dere kommer. Og jeg mener jo at treneren sa noe om at dette her er på en måte veien til faste plasser på laget. Det, ja. Ja, det er det vi håper på. Det derfor vi møter. Ja, det er bra. 3-4 treneren til, så kan vi begynne å snakke om det. Det er godt. Det blir bra. Kongen.